I Spangereid var det mange fine turer, visste jeg, og jeg tenkte å begynne på Duefjellet. Men siden Ravnefjellet var like ved, og de hver for seg ikke var uoverkommelige turer, bestemte jeg meg for å ta begge to når jeg først var der ute. Jeg heter Elisabeth Seland, og dette er min kanal Elsa Visits, der jeg drar rundt på Sørlandet til steder som er verdt å besøke. Sjekk videobeskrivelsen for å se på kartet hen vi gikk, og få teknisk info om turen. Spangereid er en vakker plass, og i dag skulle jeg få se den flotte nabobygda vår fra to ulike vinkler. Duefjellet og Ravnefjellet. Jeg begynte med duene og skulle ta ravnene til slutt. Jeg kjørte gjennom gardet og opp bakken mellom de to toppene. Hadde jeg fortsatt helt over, hadde jeg kommet ned til Grønsfjorden. Men jeg parkerte på toppen ved skiltet til Duefjellet. Ifølge kartet skulle jeg kunne gå til begge toppene herifra. Stien gikk inn mellom trærne og passerte en slags forlatt hytte med klesvask og greier som nesten så litt oppstilt ut. Av en eller annen grunn fikk jeg nesten en uhygge i meg da jeg passerte dette stedet, nesten som om noen iakttok meg, så jeg fortet meg videre. Stien fortsatte mellom grantrærne. Snart breia stien seg ut, det kunne se ut som det var godt brukt, og nå begynte stigningen. Jeg tråkla meg oppover i begynnende høstfarger, mellom busker og bær, trær og siv. Det var fremdeles tidlig på dagen, og sola hadde ikke helt nådd igjennom enda på vestsiden av denne toppen. Heldigvis var det ikke vått i terrenget, for noen plasser var det mye gress. Etter en stund kom jeg til dette skiltet som indikerte at det var flere mulige retninger å gå. Her kunne man for eksempel fortsette ned til Skiftesvika, eller til Presthusveden, som også er et fint utsiktspunkt som jeg har på lista mi. Sola stakk over toppen, og jeg følte at jeg nærmer meg. Vegetasjonen var nå mer småbusker, og stien slynga seg fint gjennom blåbærlyng. Nå begynte det også å bli steinete, og jeg gikk gjennom en smal passasje. Det så ut som om jeg var på toppen, men pilene viste fremdeles videre. Nå så jeg Kallosknipa i vest, og utsikt mot Grønsfjorden og bebyggelse på den andre siden. Og nå var det ikke lenge før utsikten åpna seg, mot bygda Spangereid og skjærgården rundt. Langt borte kunne jeg se Rivingen fyr og beina til plattformen som lå i havn på Gismerøya i Mandal. Jeg fikk også kikke litt nærmere på den firkanta tingen som viste seg å være et radarspeil, som visstnok står der for å dekke en skygge, som sender signalene videre et sted det ellers ikke hadde kommet fram. Uansett, en artig plassert stein ønsket meg farvel før jeg gikk ned igjen samme vei. Da jeg kom ned igjen, fulgte jeg veien noen meter mot Spangereid sentrum og opp på en lasteplass. Derifra tok jeg til høyre og inn på en sti. Denne var kort og bratt, og innimellom kunne jeg skimte den utsikten som stadig ble bedre. Så kom jeg til flaggstangen på Ravnefjellet og varden som var merket i blått. Flaggstangen var solid fundamentert i betong. Spangereid viste seg nå fra en litt annen vinkel enn fra Duefjellet, som jeg nå kikket over på. Jeg kikket litt mer på den fine utsikten, før jeg også fra Ravnefjellet returnerte til bilen min. Jeg så senere at det var mulig å gå videre ved flaggstangen og ned på baksiden av Ravnefjellet, men det får jeg ha til gode til en annen gang. Flott var turen uansett. Konklusjon. Disse turene er korte og fine og kan derfor gjerne slås sammen. De kan også slås sammen med andre turer. Toppene tilbyr den fineste utsikten over Spangereid, og på en fin dag kan du se langt herifra. Ravnefjellet og Duefjellet anbefales. Har du vært på Ravnefjellet eller Duefjellet? Kommenter gjerne eller kom med tips til andre steder jeg kan dra. Neste gang tar Elsa Visits turen til Homskniben. Vår første høsttur dette året gikk til den flotte toppen som ofte blir overskygget av nabotoppen med mast, Kallosknipa, vest for Lyngdal. Men Homskniben har også en fantastisk utsikt. Følg med og abonner gjerne på kanalen min, det er helt gratis, og da får du varsler hver gang det kommer ut noe nytt. Vi ses!